skrive inn adressen oslo.kommune.no/gjenbruks-ID. Scroll deg nedover på siden og trykk på «Hent din gjenbruks-ID». Da får du opp de vanlige valgene for å logge seg inn med elektronisk ID. Velg den som er relevant for deg. Når du er logget inn, sjekk at informasjonen om deg stemmer. Les så teksten i den blå boksen. Huk så av på egenerklæringen som bekrefter at du har lest og forstått reglene for gjenbruks-ID. Trykk på «Send». Da kommer du til hovedsiden for gjenbruks-ID. Her kan du hente din personlige adgangskode ved å trykke på «Min gjenbruks-ID». Da kommer du inn på siden for din personlige kode. Her kan du sende koden til deg selv på e-post. Du kan også skrive ut koden på papir og ta den med deg, eller få mer informasjon om hvordan du laster ned gjenbruks-ID som app til din telefon. Du kan nå lett ta med deg din kode til en gjenbruksstasjon.